Skullerud Sportsenter i Østensjø bydel er et uavhengig treningssenter drevet av bransjefolk med lang erfaring. Uansett om du er aktiv idrettsutøver eller pensjonist som ønsker å holde formen ved like, finner du et godt miljø og et treningsopplegg som passer deg. På grunn av stor kapasitet opplever du sjelden kø ved treningsapparatene eller fulle gruppetimer. Kontakt oss gjerne for gratis prøvetime. Skullerud Sportsenter. Vi holder treningsgleden levende.